Jeg er her med begge deler, som er kommet vel i mål på Skjæløy. Og den siste etappen, hvordan har den artet seg for dere? Den siste etappen har vel vært grei reise, vil jeg si. Det har vel vært stort sett slør hele veien. Så det har vært en veldig enkel seiling, men det blir litt sånn langkjedelig kanskje. Men jeg er jo fornøyd med hvordan det har gått. Og ingenting er godt stykker, og vi kom hele frem og har gjort det bra. Så jeg er veldig fornøyd. Og totalt sett så har vi kanskje fått en tredjeplass, og det er vi jo superfornøyd med. Vi har vel ikke forventet noe nærheten av det, så det er bare helt fantastisk. Og takker Marte Mår for en kjempeinnsats. Ja, Marte, hvordan har det vært? Du er med for første gang, og det ser faktisk ut som du blir den beste av de som er med for første gang også. Ja, det har vært hardt, tøft. Jeg er helt ør i armene. Ja, har det vært fysisk slitsomt, eller har det vært det at det var lite søvn og utholdenhet og sånne ting? Begge deler, egentlig. Begge deler. Begge deler. Begge deler. Rett og slett begge deler. Ja, det er. Er det noe som frister til gjentakelse? Ikke på øyeblikket. Akkurat nå, men